Plass 3,1 poeng bak forfang. Så til Andreas Stjernen, nok en hopper som på hjemmebane da. 135 meter I treningsomgangen. Skal vi få topp ned mot 140 her nå da? Se på høyden her til Stjernen nedover. Det blir veldig bra. Vi kommer til å ha to nordmenn på toppen av den lista, men blir det foran forfang her? Det var et flott hopp det der på Stjernen. Han må da få gode stilkarakterer for dette. 139 meter. Jeg liker så godt det jeg ser av Stjernen om dagen. Oser selvtillit, gjør ting enkelt. Koser seg I bakken, tror ikke han tenker så mye på teknikk. Det bare å hoppe på ski nå. Nydelig nedslag. Det skal også gi gode stilkarakterer det her. Ja, og Stjernen her, han går inn I tet med 18,5 og 2.